Dan Thompson PC2. Favorittfløyta mi på vinterstid på Skaraføre. Veldig desperat lyd. Utrolig enkel å bruke. Kaller den bare for idiotfløyta. Denne får alle til på første blåsen. Blåser inn i ene hølet, lyden kommer ut i andre. Det bare bruker handa litt foran for å brekke opp lyden litt. Kan du le av fløyta litt opp og ned på leppene for å få en vibrasjon i det.